er vi på Møsland, og jeg har vært på Mogen turisthytte. Det er et fantastisk område med mange tilbud, fantastisk korte dagsturer. Ellers kan man gå videre hytte til hytte fra Mogen. Mogen har vært der i 127 år. Vi har 50 sengeplasser, og vi har en fokus på veldig god mat, kortreist mat og husmannskost som passer bra i fjellheimen. Det er bare å ta en tur hit. Alt fra smått til stor og spreke, og de som har bare lyst til å rusle en liten tur ned til vannet. Det er også fantastisk fiskemuligheter, og en veldig blid betjening som er her og tar dere imot. Velkommen til Mogen, og velkommen til fjells!